Noorten, nog voor die dindrum op 15 dag. Hane! Han har vært litt umulig, men det har vel alle vært. Vil du synge sangen din, Ola? Det noen som har glemt denne her? Olav tar det herfra, ok. Kull med! Når jeg da fikk greie på at jeg skulle opp I Masta, så fortalte jeg ikke til familien, for jeg tenkte at hvis jeg sa ifra, så kanskje ikke jeg fikk lov. Og så var det også moro når jeg var oppe I 5,5 timer I helikopteret, og Bjørn Terje og han pratet med meg, Olav, hører du meg? Nei, da sover jeg da. Nå kommer han, min klassiker som over 25 år. Om jeg var en rik mann, digi, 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 bidi, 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 Mom!